skal besøke Melvin Steinsvoll her i Resfjord. Han var og er en arbeidernes mann. Han kom tidlig inn i fagbevegelsen, arbeidde mange år som distriktssekretær i Norsk Arbeidsmannsforbund, og i 92 da gikk han over som distriktssekretær i LO. Avkoblinga for Melvin, det var når han fikk være med på sang og musikk. Så han var godt kjent i kulturlivet her i Nesset. Kan du fortelle litt om når du kom inn i politikken og arbeiderbevegelsen? Ja, det begynner å bli en del år siden. Jeg var tidlig organisert i et fagforbund. Jeg begynte som diskensprenger tidlig på 60-tallet. Og vi organiserte oss der. Men som vi kjenner så innenfor butikklivet så var det dårlig med makronasje å få. Og så var det viktig å prøve å komme oss ut og finne arbeidsplass som ga mer. Og det ble anlegg som ble valgt. Og da ble det et høl i medlemskapet mitt, så jeg har høl fremover at det faktisk er bortimot 70. Men da gikk min far fullt og siden, så hadde jeg vært full kjær og innenfor fagbevegelsen. Jeg jobbet på Sunndal i et firma der, og der ble det klubb, og jeg ble klubbleder etter hvert. Og etter hvert så ble jeg ansatt der i Norsk Arbeidsmannsforbund, faktisk i 77, som distriktssekretær i forbundet. Og det var i 15 år, før jeg da gikk over til LO i 92, og som vi nå er på ferd med å liksom synge på siste verset. Ja, det vil slutte opp nå. Ja, fra 1. august så vil jeg prøve å finne på noe annet. Ja, men hva har det betydd av dere gjennom tiden for det? Det har betydd forferdelig mye. Jeg har vært heldig og fått anledning til å få hobbyen min, en av hobbyene, som jobb. Og det betyr forferdelig mye. Og så er det bare det at jeg har fått løv til å drømme til det der, her fra familiens side. Nå er jeg ikke alltid spurt heller. Men det er borte slik, og jeg er nå fremdeles med samme ektefellen. Og det betyr at vi i hvert fall kunne ha klart å overleve det, alt det som har skjedd. Ja. Det er klart. Ja. Hadde du allveg vært interessert i musikk? Det kom så tidlig at ja, jeg var bare guttungen når jeg ødela gitaren opp bestemoren mine og begynte på den. Men liten guttungen jeg var. Og så fortsatte jeg borgerlig. Og det er jo måtte jeg, for å få med meg litt musikk da, og lage her at det var toner, så måtte jeg skrive skalaen sine bokstaver på tangentene for å få det til. Det begynner med. Det er jo herre med til livet. Så musikk, det har vært med hele livet for sånn område. Ja, det er nå snart 1. mai her nå. Det er nå en dag så i alle fall arbeidsfolk er glad for. Og hva har 1. mai betydd for det? Ja, nå er det slik at 1. mai i Eresfjorda, det var ikke noen dag som var feiret når jeg var riktig ungdom. Det var mest møkkjæring da. Og det skulle lukte møkk der på 1. mai da. Det var vår, og det var liksom, det skulle spire og gro. Og altså den arbeiderbevegelsens frihetsdag, den var ikke sett på som noen særlig dag. Men etter hvert så ble det med på det av, gjennom politisk og faglig arbeid. Og vi må si at etter hvert så er 1. mai-dagen
blitt mer og mer betydningsfull for meg. En internasjonal preg over, og vi vet med alt det spektaklet som er i Wien, så er det viktig at vi har en dag som vi får stoppe opp og tenke litt. Ja, nå er det så mye uttalelser om 1. mai av året, og jeg tror ikke folk tenker bare straks bare frem om nasen sin, for jeg er klart at vi har fått det kanskje bra, de fleste. Men vi kan jo ikke bare tenke slik. Nei, i Norge så har vi vært heldige. Vi har haft oppgang hele, nesten i hvert fall, mer enn det halve til det forrige århundre, og vi er fremdeles i framgang. Men hvis vi ser utover grensene våre, så er det mange plasser der slitt. Det er mange plasser at fagbevegelsen ikke har anledning til å drive det faglige arbeidet på en skikkelig måte. Og det er vår jobb å være med og prøve å få rette på. Og det kan vi gjøre gjennom en slik markering 1. mai, der vi virkelig ser på hva vi egentlig har fått det, og ser på hva det betyr for oss. Det er ikke kommet som manna fra himmelen det vi har fått, det har vært framkjempet hver en tommetøy. Ja, hva tror du det har skjedd ut til i samfunnet hvis det ikke... Ja, du skjønner hva jeg mener. Ja, nei, altså det kan jeg mest ikke tenke med. For jeg er såpass gammel at jeg vet hvor det var. Og jeg har hørt, og både faren min har sagt det, og bestefaren min for så vidt av. Det har vært vanskelige tider som har vært gjennomlevd. Og vi som da har haft bare framgang, vi har kanskje ikke, vi har mest ikke evne til å se liksom den store forskjellen på den tida og det vi har opplevd. Det er ofte sagt slik, og det sier fremdeles, at det er greit å si det at historie, og det var noe som skjedde i går. Og det er riktig. Men jeg tror vi må ha med oss den. Noe til den i hvert fall, for å greie å forme fremtiden slik man skal. Ja, for det må vel ungdommen forstå også. Ja, og jeg tror at ungdommen held på å vakne på nytt. Og vi må si vakne i gåsauen. For det har vært vak, det er ikke det jeg mener. Men det har liksom kanskje ikke haft med seg disse her perspektiver. Og, men jeg ser nå, og det har jeg fått sett gjennom det arbeidet i fagbevegelsen spesielt, og er jo for så vidt det politiske arbeid, at ungdommer blir mer og mer engasjert. Og det er vi glad for. Ja, det er vi glad for. LO-sekretær, du er distriktsjef, det er du. Distriktsekretær heter det. Distriktsekretær heter det, ja. Fortell litt om den jobben. Ja, det er en inspirerende jobb, det må jeg si. Det er ikke to dager som er lik. Det er nesten ikke to timer som er lik til jobben. Det forandrer seg fra time til time. Nye ting kommer inn, og nye utfordringer kommer der. Og det må jeg si, det har både inspirert meg, og jeg har likt meg godt i jobben. Jeg har fått vært med på forferdelig mye opp gjennom tida, selv om det av og til... Jeg kan si at det ikke har vært 9-4 jobb, langt fra de. Det har vært natt og dag og ofte, og helg og ørk. Men du verden hvor mye inspirasjon av det er der, og jeg har fått lært mye opp gjennom tida, og lært meg til å skjønne at jeg må være skjønne andre. Det er en lang arbeidsvei. Pendler du til Molde da, hver dag? Ja, så sant så at det er omkring her så gjør jeg det. I her er så mange ned på hotell, at det blir slik at en er glad for å komme hjem, og kjære kanskje i lengste laget for å komme seg hjem mange ganger. Jeg har løst litt tilbake til 1. mai. Han Hage, denne Mattasson, har lyst til å ta ære av han for den dagen. Ja, han Karl Ivar Hage, han heter Altan. Han snur kappa etter så vere kjømner han. Så det, og nå er han liksom prøvet seg en del tid og skal være liksom den nye, kan vi si, arbeiderbevegelsens parti. Og han kan begynne nesten å lure på, men jeg har nådd frem i sin retorikk. For når du ser på meningsmålingene, så blir jeg for min del skremt. Det må jeg si. Men la meg det være. Jeg skal ikke dømme det som stemmer Fremskrittspartiet i. Det må dere selv se på. Men det er viktig for i hvert fall de som mener fellesskapet skal ha en tro gjennom det her. Noe som ikke Fremskrittspartiet har i hvert fall. Å få fram hva det betyr. Få fram sin politikk, den som driver med det for fellesskapet, og så for det var konkurrenten til Karl Ivar Hagen.
1. mai han prøver å gå inn på og som talar og han har opplevd mange traurige situasjoner i Karl Ivar Hagen 1. mai, men i dag så er det ikke bare han. Bondevik drev talet på 1. mai, og alle sammen liksom på en måte begynte å bruke 1. mai som en markeringsdag. Men la det ikke være tvil, det er arbeidsfolk sin dag. Ja, det er det. Men han bruker han jo, men han vil ha han vekk også. Ja da, det er klart at han skulle prøve seg på det, og ta vekk som frihetsdag, men jeg tror han skal få kjempe lenge da. Da kommer han til å vise seg jo som det er klar over finnes, men som ikke blir brukt før. Spørsmålet hva egentlig som foregår av og til når man ser på hva som skjer mellom regjeringsparti og enkelte stortingsgrupper. Men det var sagt at det er enkelte parti som trenger mer, skal vi si, voksenopplæring eller andre for å sette i regjeringssammenheng. Og det ser vi bare nå at det trengs det fortsatt. Men la meg også si det at fagbevegelsen jobber sterkt for å få endring i regjeringstaburettet. Og vi greide det. Vi greide å få det. Ja. Du pratet om i sted at du var på kommunestyret her i Neset. Og hva synes du om utviklingen i Neset kommune? Da tenker jeg da på ja, politikken og det som har skjedd fremover. Ja, jeg vet ikke om vi skal se så mye om spesielt Neset, men lett å få lov å se litt på hva jeg føler jeg har vært på en måte satt til side stopp gjennom i det politiske arbeidet. Og for så vidt også i det faglige. Det er å skolere seg selv. Og så skolere seg til det som vi skal holde på med. Og da ser vi dette med organisasjonsarbeid. Å få skolert seg til å skjønne at det må være en organisasjon som skal fungere. Og det som vi ser nå, det har vært det satt til sies. Det er kommunestyregruppen og det som liksom er det som på en måte blir oppfattet som politikere i et samfunn. Men det er mye bedre enn som så. Skal man greie å få med seg folket, både i valg og i andre sammenhenger, og ikke minst når man skal forme politikken. Ja, så liten også har en organisasjon som fungerer, og det er vi ikke dyktig nok på. Du spør om Neset. Det er ikke vært noe bedre i Neset eller andre plasser i den sammenheng. Nei, vi hoppet nå litt i diskusjonen her, men 1. mai da, hva skal han Melvin da? Ja, da, jeg bruker ofte som LO-sekretær å være ute i terrenget. Og det har vært alle år for så vidt, i lang tid. I år så har jeg lov til å komme inn på Sunndalen, og også heldig å skal få lov å se dere ord til minne om en Olav Oksvik. Det er fast tradisjon på Sunndalsøra, og i år så er det naturligvis spesielt, for vi ser nå hva slags press det er på industrien, og ikke minst på den kraftkrevende industrien vår. Og som en veten, Olav Oksvik stod fryktelig langt fremme i Stortinget for å få på plass i sin tid. Og som en greide å få på plass.
Nå har vi fått et veldig flott aluminiumsverk på Sunnarsøra, og skal vi risikere kanskje at, skal vi si, lemfeldighet i sentrale strøk innenfor politikerne, på grunn av for lite aktivt i forhold til utbygging av kraft, skal risikere at vi må begynne å stenge ned inn på Sunnarsjøen, ja, da er det en passelig dag for meg å komme inn på Sunnarsjøra og prate om en Oksvik, og ikke minst om den situasjonen som vi står overfor. Og det gleder du deg til? Ja, det gleder jeg meg til. Det må jeg bare se. Det er naturligvis en appell jeg skal ha der. Fylkesordføreren vår, Jon Aasen, han skal ha hovedtalen, men det skal ikke forundre meg, men vi kommer til å komme inn på det samme, Jon Aasen og jeg. Vi fabrikkenes kvinner og menn, vi de mange fra gård og fra grenn. Vi brøyte jorda med hakke og med plog, vi svinger øksa og hogger i skog. Vi de tusener som bygger landet, det ble oss kjært i dagens strid. Det var oss lønna i sand og armod, nå bygger vi den nye tid. Ja, han Reiten, han gikk nå ut her i avis, ja, det en stund siden nå da, og fortalte kanskje at Hydro kan blir nedlagt om noen år, utflagget til Qatar. Og der må vi vel kjempe for å ikke slik skal skje. Ja da, det må aldri skje. Det er katastrofe hvis det verket på Sunndalen blir nedlagt, både for Sunndal kommune, for omliggende kommuner som Tingvoll, Sunndal, Oppdal og ikke minst Nesset. Jeg skal være klar over at verket på Sunndalen, om det ikke er den største arbeidsplassen for Nesset, så det er for ikke langt unna. Og det må unngås på alle, med alle middel, faktisk. At den Reiten nå sier dette her, ja, han sa det var faktisk så sterkt at det var naturstridig etter hvert å ha noe slik produksjon i Norge. Og han kan naturligvis beskylde den for at han ikke har ført meg i time inn, men jeg tror den har ført kjølig godt med. Jeg tror det sitter at politikerne ikke har lagt til rette på en slik måte at det er mulig å drive smelteverksproduksjon i Norge. Og det kan en ha mye rett i. Når vi ser på den lemfeldigheten som har vært for å tenke kraftutbygging i Norge de senere årene. Det var bra lenge. Den tiden vi ville bygge landet, den tiden Gerhardsen og ikke minst helt at denne til førsten på 1900-tallet, når Sam Eide så startet Hydro i sin tid, bygde ut på Rjukan, og ville, og fikk på seg politikeren på, og ville bygge ut landet. Da har vi både råa og vilje til å bygge ut kraften og bruke den i industriutvikling i Norge. Men det er tanken man må komme et annet til. Senere var regjeringen vært livredd for å nevne kraftutbygging. Og det vil bety at før eller senere, og det har fått beskjed om for lenge, lenge siden, før eller senere så kommer vi i den situasjonen som vi nå holder på å se. Det må vi unngå med alle midler, og jeg har sagt det så sterkt. Før vi skal komme i den situasjonen at vi skal stenge ned industriarbeidsplasser, ja, før må vi godta mobile gasskraftverk uten CO2-rensing i en overgangsperiode. Gasskraftverk, ja. Men er det ikke mer fossa bygd ut? Ja da, det er mye mer fossa bygd ut, og det er mye mer å gjøre på disse områdene. Men det må jeg vilje til. Det må enkelte må skjønne at nå må vi gjøre noe. Det går ikke an å la markedet få bestemme alt. Her må politikeren ta styring og si at ta her vil vi. Vi vil gjøre noe for å beholde arbeidsplasser i Norge. Og da lytter vi å være villige til å se både på fossa og ikke minst på den enorme ressursen som gassen er i rett ut fra kysten vår, i stand for å sende den ut og så se som så at her får jeg stelle meg det utenfor. I den sammenheng så er det løft å se at en Reiten har en mulighet til å flytte til Qatar. Et land som ikke ser utbyggere i kortet i hele tatt, det de ser, det er viktig å få industriproduksjon inn.
Og det blir heller ikke tenkt på slike restriksjoner, så, så den nødvendig for vi her i Norge. Men som jeg har sagt til politikere før, og som vi gjerne vil at det skal komme fram i dag, det at også Qatar ligger på jorden. Og det et globalt spørsmål vi prater om. Og det først er vi nødt for å også tenke såpass i de retningene av i Norge. Og når du ser på hva som skjer nå med prisregimen vår og slike ting, så kan vi ikke godta slik som det. Et annet punkt som veldig viktig å få sagt noe om, det nemlig det at statens eierbedrift Statkraft, den får lov å reise til Tyskland og bygge ut to gasskraftverk. Altså det ene bygger de ut for full egen regning, det andre er det med 50% på, uten CO2-håndtering i hele tatt. Og da ser ikke stortingspolitikerne et ord, når de bare vet at det kommer kraft fra Tyskland via kabel og til Norge. Da blir det en dubbelt moral som må pekes på. Ja, det er noe. Det henger noe på veien her, det står... Kulteprisen for Nesset, det jo trångt å fortelle litt om, Elvin. Ja, det var en stor begivenhet, det. Det må jeg se for meg selv. Helt uvant hennes å bli foreslået til kulturprisen i Nesset. Og enda mer uvant hennes var det når jeg fikk den i 1988. Det var forferdelig gledelig, og... Jeg må si at det inspirerte meg enormt til å fortsette. Det av og til kunne ha vært litt tungt å komme i full fart fra jobb og så vidt med tida jeg er innom. Og av og til ikke tida innom en gang. Bare ringe og si at noen ferie forbi oss, rett på musikkøvels. Og så si sånn at hva skal jeg holde på med dette her? En slik kulturpris, det inspirerte til å virkelig fortsette å gjøre det, må jeg si. Ja, jeg nevnte at jeg har en familie som har støttet meg i, både i arbeid og i hobby. Det er ikke tvil om. Og jeg er så heldig å få to unger som er interessert i både mine hobbyer og det jeg hjelper meg. Og en gutt, Magne, han er en av dem som har kanskje følt musikken videre, og det glemmer jeg stort. For han er langt bedre enn hva jeg noen ganger har hatt håp om til å bli. Og han driver hardt med på det området. Så det er noe trenger han støtte for oss for å komme videre, og det skal vi prøve så langt som vi kan. Og Anne Merete, hun er nå i omsorgskirke, og det jeg føler nå er vi i slekt med Måsand, så det heter, sånn sen han gutt i Kristiansund. Så det er noe litt med å tenke fellesskap, tenke andre, det føler jeg at jeg er med på. Første mai står for dere, Melvin, og hva har du å si til dem som sitter og hører på det her i dag? Ja, altså, det er en klar appell at 1. mai han er ikke utgått på dato. Men han trenger å vise seg fra den beste siden, og det er ikke noen måte han kan vise det bedre på eller delta. Og da er det viktig at folk til sin tur ut, er med, hører på, tar inn for dagen, og er med på det arrangementet som arrangørene står for. Det gjør en stor jobb for å få til skikkelig arrangement, og det også fortjener at folk møter opp og viser at de støtter opp om det.
Vi er redd for å ha folk med oss, skal vi komme videre, og det er en fin dag 1. mai å vise at vi står sammen. Takk skal du ha. Vi brøyte jorda med hakke og med blod. Vi svinger øksa og hogger i sko. Vi er de tusener som bygger landet. Det blir oss kjært i dag.